Hej folkens. Idag ska jag göra en video till. Och ja, jag tänker för pockar då. Och jag hatar detta. Shootout till Mofina. Vi ser sån man ser. Ja, shootout till henne. Adon. Det vi ska göra idag, det är att vi ska göra gold digger prank på folk. Chattrum. Då gör vi det på en ny vecka. Allt lägger ju allt som jag filmar. Alltid hatar nätverk med. Eller elektronik, jag vet inte. Skrullet där. Jag vet, jag är jävla dum. Ska få en liv till lite sån kreativ. Jag är inte så god på engelska eller något sånt, men det är ajatisk. Jag vet faktiskt inte, jag är inte god på något. Kommentera ned till hva jeg er god på. Det vil definitivt bli ingenting. Det blir veldig satt av. Men den er min in a friendly way. Crystal. Crystal Star? Match? Seriøst? 1, 2, 3 da. Ikke si at det heter deg. Takk. Passordet blir jo... Prank 1, 2, 3. Jeg kommer ikke til å klare dette. Jeg kommer til å... ødelegge alt. Og så hvis noen kommer inn døren nå, og sier navnet mitt, så blir jeg sur. Please ikke, for jeg er ikke alene hjemme enda. Jeg er med mamma og pappa og min ene store søster. Nobody cares. Ja, takk. Jeg heter Crystal Star 1-2-3. Passer jeg prank 1-2-3. Hack meg. Da bare går vi til litt chatrom. Hvordan gjør jeg kaféen? Jeg elsker denne musikken. Det er liksom mixet opp i Nightcore. Wow. Ja, det er jo. Han er det. Han er det. Ja. Jeg vil begynne med hunden. Vi bare skriver hei. Vil du bli venner? Hvorfor blinker musen min? Hvorfor er det? Du. Ja. Bare ta meg, så skal vi ta 2006. Ja. Hei, vil du bli venner? Bare kopiere det, og så bare ja. Sier vi det til mange. Og så hun her. Ja, ingen bryr seg pixie. Star. Du er en pixie star.
legends never die. Hon är så jag. Ika en goldiger. Legends never die. Sorry for the song, jag bara hör på Legends never die i Nightcore. Jag digger sangen. Jag bara älskar. Han är så tuff. Come on, high five. Hver gang jeg rekorder, så er det bare så sykt legge. Og hvorfor kanskje man tar på pause? Jævla legge. Yes, we made a friend. We made a friend. Isn't that amazing? Come on. Jag har lag. Jag hatar det. Men jag älskar Flash. Nej, men jag vill ha det 2020 här. Och nu snackar jag inte för mig om Flash. Varför? Och så när man nyser. Fan, det skrev jeg feil. Jeg kommer til å waste tiden, kanskje dere kommer til å bli sure. Skal det bli alt for leggy i dette chatrommet, eller? Jeg vil alltid legge når jeg rekorder. Ikke så mye. Hvordan går det med deg? Deg! Skateparken da. Come on, jeg har filmet 80 minutter, jeg har wasted ting til folk. Kan jeg slutte å legge? Jeg er så snill. Legends never die. Liker å høre på Nightcore. Og gjerne sjekke ut min nyeste edit. Chip, Amelia og Selina. Chip day! Been living this to see, dreaming about the things that we could be. Hvor mange? Ja. Vel, akkurat nå så jeg 13 år. Så jeg bare sier det. It hurts, but it's okay. I'm used to it. Okay. Folk med sånn farget hår, det minner meg om Billie Eilish. Billie Eilish er tøff, altså. Nye. Tøft! Coco Chanel. I'm a Coco Chanel. Hæ, de fire andre er ikke svart. Men den ene er svart, og hun ble venner med meg.
over til guttene. Fordi vi alltid gikk mot jentene. Knipser. Det kjeder meg. Det gøy til å spille. Men det ingen som gidder å svare. Norge sammen så dø? Tvillinger. Love me, say that you love me. Det er vanskelig å synge mens man hører på en annen sang. Ja. I don't need friends. Ja. Men vi kan bli venner. Jeg hører bare dum ut. Say that you love me. Fire minutter, eller tre minutter igjen. Tre minutter, nei. Kan noen av de jeg har sendt bare svare? Please. Denne videoen døv. Please! Et lite svar. Oi. Yes. Da fikk vi en. Come on, alle vil ha venner. Kanskje ikke veldig mange vil ha venner. Jeg fikk en gave. Søren, jeg skulle vært på main, helt til hovedbrukeren min, mens jeg gjorde dette, sånn at jeg kunne spørre om de ville adde meg. Jeg så dum. Jeg er så jævla dum. Hvorfor gjorde jeg ikke det da? Level 2! Feel kinda cool. Look, I'm so famous. Everyone's like adding me. Not. Nei, ikke alle adder meg. Det veldig trist. Sjokolade! Men jeg kan ikke spise masse filmer. Det blir alt for irriterende for dere. Bare så dere vet det. Ok. Jeg har ett minutt igjen. Dette ble total waste. Men takk for gaven. Det er veldig snill. Little crab. Den skal jeg ta på meg. Tek. And blue dab av skoene. Har jeg hatt noen blå sko da? Det har blitt blå. Nei. Ja, det var alt for i dag. Jeg håper dere likte videoen, og jeg fikk ikke tatt så mange, men jeg håper det går bra. Men sånn, takk for at dere så på det. Ha det!